Norge har alltid vært en skipsfartsnasjon, og det ble tidlig behov for kommunikasjon mellom skip og land. De første norske stasjonene ble åpnet i 1908 og ekspederte radiotelegram på morse. Via kortbølgen kunne vi fra 1927 få kontakt med skip i fremmede farvann. I dag har behovet for kommunikasjon med oljeinstallasjonene i Nordsjøen og aktivitetene der ført til en ny bruk av kystradiostasjonene, ikke minst av sikkerhetsmessige årsaker, om det skulle oppstå en nødsituasjon. Kystradiostasjonene overvåker døgnet rundt. Fra 1931 ble det mulig å føre telefonisamtaler med skip til sjøs. Først langs norskekysten, men fra 1951 kom telefoni på kortbølge i gang mellom Norge og skip i utenriksfart. Fra 1960 gikk all kortbølgetrafikk over Rogaland Radio. Her vil vi vise hvilke tjenester kystradiostasjonene utfører og kan tilby. I dag har Televerket 12 heldøgnsbetjente kystradiostasjoner langs norskekysten og på Svalbard. Kystradiostasjonenes oppgave er todelt. Trafikkavdelingen tar seg av nyttetrafikken til skip, oljeinstallasjoner, fiskeflåten og lystfartøyene. Kystradiostasjonene overvåker også alle nødfrekvensene. Morsesignaler var den første kommunikasjonen mellom land og skip. Fra Rogaland Radio sendes det i dag trafikklister hver time om dagen og annenhver time om natten. Få skip er imidlertid lenger avhengig av morse for kontakt, selv om de fleste norske skip i utenriksfart har slike anlegg ombord. Kortbølgetelegram ble tidligere mye benyttet til saker som angikk driften av skipet, som ankomst, avgang, laste- og mannskapsspørsmål. I dag kan skipene også benytte radio, telex eller telefax til å formidle disse opplysningene. Via telefonen er det i dag lett å få kontakt med skip. Ved et firesifret nummer til Rogaland Radio for samtale med skip i fjerne farvann, eller direkte til en enkel kystradiostasjon i det området båten befinner seg. Et rederikontor vil daglig ha behov for forbindelse med sine skip. Ved hjelp av satellittkommunikasjon kan en i dag ringe direkte til det enkelte skip, hvor det enn måtte befinne seg i verden. Samtalen blir formidlet via Televerkets linker til kystjordstasjonen på Eik i Rogaland. Inne på stasjonen foregår all oppkobling automatisk via satellittsystemet Inmarsat. Eik kan bare overvåke at forbindelsen blir satt opp via de store antennespeilene til en av de tre satellittene i Inmarsat-systemet, som er plassert over ekvator og deler de store havområdene mellom seg. Hver satellitt har sitt eget retningsnummer, så vet man hvor skipet befinner seg, kan en ringe via den satellitten som er nærmest. Hvert enkelt fartøy har så sin egen skipsjordstasjon. God morgen, Trygve Gjeve. God dag, Torti. Ja, hvor langt har du kommet nå? Men i de nære farvann er det kystradiostasjonene som formidler samtaler mellom land og skip. De mange VHF-anleggene gir god kommunikasjon for kyst- og havnetrafikken. Den store lystbåtflåten drar også stor nytte av dette tilbudet. Langs kysten og på Svalbard finnes et VHF-nett på over 90 anlegg, hvor de fleste er fjernstyrt fra de 12 bemannede stasjonene. Rekkevidden er ca. 50 nautiske mil, eller rundt 100 kilometer. I sommermånedene med stor lystbåttrafikk kan det være hektisk aktivitet i trafikkavdelingen ved Tjøme Radio. Foruten trafikken fra båten og til land, er det mange som ønsker forbindelse med en enkelt båt. Får en ikke forbindelse med det samme, kalles båtene opp ved trafikklister en gang i timen. Skårungen, Lima, Lima, 4017. Tina, Lima, November, 2835. Marie, Lima, November, 6306. Ombord i redningskrysseren Nancy Bergesen overvåkes meldingene på kanal 16. VHF-radioen er også velegnet for samtaler mellom båter. Går det bra? Om uhellet skulle være ute og en nødmelding komme over VHF-radioen, kan Nancy Bergesen peile retningen hvor anropet kommer fra. Større skip benytter også VHF-radio i de nære farvann.
Passasjerene kan bestille samtale ombord, som så formidles av radiooperatøren. Kjenner radio, Bremar, 65, kom. Ja, Bremar, kjemmen. Du er inn til Oslo nå. Vær så god, Bremar. Ja, takk. Hallo? Et lite øyeblikk, bare, så får vi en samtale fra Bremar. Hallo? Du, jeg skulle bare melde på at vi kom inn til Oslo. Båter med radiostasjon er registrert på data, og betjeningen kan se all informasjon om det enkelte anlegget på skjermene sine. Her vil det også komme fram om båten har sitt eget cellcall-nummer. Cellcall 307, jeg er oppe. Cellcall-nummer er en egen kode, slik at en enkelt båt kan kalles opp med et lydsignal. Båter som er lengre borte enn de aller nærmeste kystfarvann, og da særlig fiskeflåten, vil ha behov for en mer langtrekkende radio. Her benyttes frekvensene i mellombølgebåndet. I tillegg til de 12 betjente kystradiostasjonene er det 15 fjernstyrte anlegg. Rekkevidden er på 400-500 nautiske mil, eller ca. 1000 kilometer, slik at hele det norske ansvarsområdet og installasjonene i Nordsjøen er dekket. Ja, Ekotipskilo, Rogaland Radio. Ja, Rogaland Kilo, god dag. God dag. Har en samtale til Stavanger. Ja, et øyeblikk. Men ved Rogaland Radio kan de også motta signaler som kommer fra langt fjernere farvann fra andre siden av jordkloden. Rogaland Radio, Mondo Amazon, Rimas fra Echo Express. Tre Fox Dot. Hallo, Mundo Amazon, Lima Alfa Echo X-ray, Rogaland Radio, god dag. Jeg hører deg fint her, kan gå kanal 1619, tur nummer 1. Hallo, Mundo. Tre Fox Dot angir den sektor på jordkloden som skipet befinner seg i, og det er like utenfor Japan. De fleste skip i utenriksfart har anlegg for HF eller kortbølge. Samtalene blir satt opp over Rogaland Radio, som også gjennom cellcall-systemet kan varsle det enkelte skip direkte om at en samtale er bestilt. Via satellitt kan en ringe direkte til skip i fjerne farvann. I vår egen skjærgård er mobiltelefonen imidlertid billig og enkel å bruke. Men mobiltelefonen gir ikke samme sikkerhet på sjøen om uhellet skulle være ute. Også ombord i fergene som går i nære farvann kan mobiltelefonen benyttes både av passasjerer og mannskap. Ja. Hvordan går det med gressplenen din da? Kystradiostasjonen i Bodø skiller seg litt ut fra de øvrige stasjonene. Her har de ansvar for kommunikasjonen både til skip og fly, selv om det er fiskeflåten som dominerer. Moril, hvor er radio? Ja, du er innvarig dårlig her. Kan du prøve kanal 23? Scandinavian 2 down upon Bodø, Queenens, are you ready to copy? Bodø, Scandinavian 2 down upon Bodø, Queenens. Roger, Reykjavik and Bodø, Oceanic, clear Scandinavian 2 down upon to send a stretch over. This is the Bodø information, Lima, runway and use 08. Telegram til skip kan leveres til Rogaland Radio. Ja, jeg skal gjennom sende telegram, ja. Ok, du får telegram-telefonen i øyeblikk. Telegram-telefon. Til kaptein Larsen på Mundo Amazon. Møter ombord i Rotterdam tirsdag. Radio Telex er en stadig mer utbredt tjeneste innen maritim kommunikasjon, og har i løpet av få år blitt blant de mest brukte sjømobile tjenestene. Televerket kan tilby skip 3 ulike Radio Telex-systemer, halvautomatisk eller manuell over kystradiostasjonene, automatisk over Göteborg Radio, Maritex, og automatisk over satellitt Inmarsat. I Norge er det Rogaland Radio som tar seg av radiotelex-trafikken. Flertallet av meldingene blir sendt på kortbølge, mellombølge og VHF benyttes til de nære kystfarvann. Rogaland Radio korrigerer og lagrer radiotelex-meldingene. Det sendes beskjed til skipet at en telex venter, og at skipet kan melde seg til Rogaland Radio og hente ut sin telex ved en kode. Ja, god dag, Geir. Østfold som ringer. Ja, hei du.
Er du kommet frem til Angola? Vi er kommet frem til Angola, ja. Vi kom i går klokken 5 og vi begynte å lette klokken 10-54 da. Julie Dén, vi har nå fått reiseinstruksjon fra befrakten, og den vil vi sende over til deg på telefax. Med telefax ombord kan man overføre brev, dokumenter, tegninger etc. akkurat som i land. Det er kystjordstasjonen på Eik som formidler forbindelsen over satellitt. Med satellittutstyr ombord kan man ikke bare motta, men også sende meldinger til land. I dette tilfellet er det hyreregnskapet som blir sendt til rederikontoret i land. Med satellittkommunikasjon ble det også mulig å overføre data mellom land og skip. Overføringen settes opp som for telefon og kan skje på vanlig telefonsamband. Særlig mellom basene i land og oljeinstallasjonene i Nordsjøen har det vist seg å være et sterkt behov for hurtig overføring av data. Nordsjøen kan være en hard arbeidsplass. Nødtjeneste, Medico, Navtex og Amver er særtjenester som bidrar til å sikre liv og reduserer skader. På kystradiostasjonene er det vakt 24 timer i døgnet. Spesielle tider er satt av til radiotaushet slik at svake signaler kan komme igjennom. 3 minutter per halvtime til telefoni i det blå feltet, og 3 minutter til telegrafi i det røde feltet. Sikring av liv er kystradiostasjonens aller viktigste oppgave. Samtlige nødkanaler overvåkes, og de forskjellige signalene høres slik ut. Nødpeilesender. Totone over MF-nødfrekvensen. Tonesignal som blir etterfulgt av det velkjente massesignalet SOS. Vi skal være med på en redningsøvelse for å se hvilken rolle kystradiostasjonene spiller i redningsarbeidet. Ombord rigges nødradioen opp. I det alarmen går, vil kystradiostasjonen peile hvor signalet kommer fra. Mayday, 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 mayday. Deretter oppgir livbåten fartøyets navn, radiostasjonens kallesignal og posisjon. Fartøyet sunket. 22 mann forlatt fartøyet. I en overbygget livbåt, trenger helikopterassistanse. Lima, Julie 2, Jenki, Rogaland Radio svarer. Ok, det oppfatter. Standby. Kystradiostasjonen melder tilbake til livbåten at meldingen er mottatt og oppfattet. Deretter settes den foreskrevne nødprosedyre i gang. God dag, HRS, det er Løsevakt om Rogaland Radio. Hovedredningssentralen varsler. Posisjon 59 grader 28 minutter nord, 05 grader 12 minutter øst. Lima, Julie 2-1-10. Dette er Rogaland Radio. Har informert redningssentralen. Og de opplyser helikopter. ETA cirka om 45 minutter. Cirka 45 minutter.
Trygt ombord i helikopteret kan den første gruppen av reddede flys til land. Denne gangen var det heldigvis bare en øvelse. I tillegg til at kystradiostasjonene overvåker alle nødfrekvensene, blir nødtrafikken tatt opp på bånd 24 timer i døgnet. Krysspeiling er en mulighet noen kystradiostasjoner har for å finne posisjonen til et enkelt skip. Ved Tjøme Radio har de to peileapparater i prøvedrift for VHF. Her vises den retning signalene kommer fra. Og kystradiostasjonene kan deretter peile hvor skipet befinner seg. Det er ved hjelp av de to peileanleggene ved Larvik og Fredrikstad som Tjøme Radio overvåker at den eksakte posisjonen kan plottes. Sykdom eller ulykke kan selvfølgelig også forekomme til sjøs. Medico er en gratis formidling av legeråd via kystjordstasjonene. Ja, jeg kommer med en Medico. Velkomt inn. Ja, hvilken går til det? Vakthavende lege ved Haukeland sykehus søkes via telefon. Hallo, hva er det, jo? Ja, god dag, doktor Sleppold. Vi har fått inn en Medico her. Matros Gonzales. Sterkt skadet etter fall fra radarmasten. Venstre arm er brukket under albuen. Vennligst gir råd. Og det er underskrevet. Legen vil i tillegg ha meldingen skriftlig, og etter å ha vurdert hva som kan gjøres, formidles legeråd tilbake. Ja, det er greit. Først skal du ha en. Medikomeldingene har prioritet foran annen trafikk. Sekurité, sekurité, sekurité. Alle båter, Rogaland, Rogaland Radio. Repetisjon av kulingvarsel nummer 4. Torsdag 1. september klokken 09.15 UTC. Hver dag sender kystradiostasjonene ut faste navigasjonsvarsler. Alle som ferdes til sjøs bør lytte til disse. Navtex er et automatisk varslingssystem som gir skriftlige meldinger om vær- og navigasjonsforhold og eventuelle hindringer som angår skipets sikkerhet. Navtex er en del av det nye nød- og sikkerhetssystemet og formidles over de ordinære kystradiostasjonene. Til fjerne farvann vil slike meldinger bli formidlet via satellitt. Navtex er enkelt i bruk og er en forholdsvis rimelig installasjon. I forbindelse med søk etter skip som blir meldt savnet, er det et behov for å vite hvor de forskjellige fartøyer befinner seg til enhver tid, særlig på de store verdenshavene. AMVER er et system for posisjonsrapportering som drives av US Coast Guard i New York. Alle norske kystradiostasjoner og kystjordstasjonen på Eik formidler posisjonsmeldinger til AMVER. Det koster ingenting for skipene å bruke dette systemet. Kystjordstasjonen på Eik var den første i sitt slag som ble tatt i drift i Europa. Stasjonen, som er et felles nordisk prosjekt, drives i fellesskap av teleadministrasjonene i Danmark, Finland, Island, Sverige og Norge. For å kunne tilby skipsfartsnæringen en tidsmessig og effektiv langdistansekommunikasjon, har man gjennom et internasjonalt samarbeid satset på å utvikle et verdensomspennende sjømobilt satellittsystem. Dette førte til etableringen av Inmarsat, den internasjonale maritime satellittorganisasjonen som har vært i drift siden 1982. Satellittsystemer er viktige for å bedre sikkerheten til sjøs. I det nye globale nødsystemet GMDSS vil en nødmelding oppfanges og kunne formidles videre direkte til hovedredningssentral via kystjordstasjonen og kystradiostasjonene. Kystradiostasjonen kan varsle skip i nærheten. Over lange avstander kan det opprettes forbindelse via Inmarsat mellom deltakerne i redningsoperasjonen. Televerket er sterkt engasjert i etableringen av dette nye globale nød- og sikkerhetskommunikasjonssystemet. Systemet vil tre i kraft fra 1992. Systemet vil gi større sikkerhet for de sjøfarende, samtidig som god kommunikasjon mellom skip og land vil være med på å styrke de sosiale bånd mellom sjøfolk og deres familier og venner i land.